Hei! I dag skal vi lage passord. Passord er nøkkelen til dataprogrammer, for eksempel Facebook eller e-posten din. Og det blir også brukt noen ganger for å åpne opp datamaskinen din. I dag skal vi lage passord til Ole. Ole heter Ole Johannessen, og han er født 16. februar 1957. Han kommer fra Skedsmo og har en hund. Han er veldig glad i denne hunden og tenker mye på han. Så når Ole skal lage passord, så er det dumt hvis han bruker for eksempel navnet sitt eller sin egen fødselsdato. For det er veldig lett å gjette. Og vi vil ha et sterkt passord sånn at ingen kan lese private ting eller få private informasjon, for eksempel bankkortnummer eller andre viktige ting. Så et ok passord kunne vært at han bruker navnet på hunden, Chico, og året hunden er født. Chico 2011. Det er et ok passord. Passord skal ofte ha små bokstaver. Det skal ha store bokstaver. Og det skal ha tall, og det skal helst også ha spesialtegn. Spesialtegn er for eksempel stjerne, det kan være utropstegn, det kan være spørsmålstegn. Mange spesialtegn får du med å bruke skift og det tallet, det tegnet som du skal ha, altså den tasten tegnet står på. Så da har vi laget passordet Chico 2011. Det er bedre om han har et spesialtegn også, så han kan ha året Chico ble født, og så kan han skrive Chico, og så kan han skrive stjerne. Det er et bedre passord, fordi da har han tall, han har stor bokstav, små bokstaver og et spesialtegn. Han kan også lage passord som er en slags setning. Det kan være enkelt å huske. For eksempel kan han lage passordet «Hun er lik best». Da har han stor bokstav, små bokstaver og et spesialtegn. Han kan også bruke et tall i tillegg. Da blir det enklere, da blir det et bedre passord fordi det er vanskeligere å gjette. Så han kan ha «Hun er lik best 11». Det er ganske lett å huske, men vanskelig å gjette. Han kan også lage et passord, et annet setning, for eksempel «Chico er lik nummer 1». Det er også en setning på en måte, så det er lett å huske. «Chico er nummer 1», men det er vanskelig å gjette. Det er stor bokstav, små bokstaver, spesialtegn og tall.